står til konfirmasjon. Tyrol, nei, det passer ikke. Du speidergutt var vel, ja da, nei, ikke det, nei, det var ikke det. Velkommen, god dag. God dag, god dag. God dag, det var Mikkelsen, var ikke det? Ja, det er Mikkelsen, ja. Sitt ned, sitt ned. Ja, takk. Det her var det jo hyggelig og hjemlig. Ja, ikke sant? Jaha, og, ja, sitt ned, bare ja, sitt ned, vær så god, sitt. Det er jo litt av en spøkefull, ikke det? Ja, ja, sitt ned, bare sitt ned. Og så har de tenkt, når jeg, i det jeg setter meg, så ja, river de vekk stolen, så jeg nei, nei, faller. Rive den vekk, sitt ned, bare. Nei, jeg bare tenkte at de som var litt av en spøkefull, ja, hadde... Det var Mikkelsen, ja. Og det var en tale for damene. De ringte meg i forrige uke, husker jeg. En tale for damene. Damenes tale. Nei, det var... Jeg kan ta det punktvis, hvis det jeg er... Jeg gjør det. Det var... punkt 1, vi har en herreklubb. Ja. Og punkt 2, ja, nå skal vi ha et julebord. Skal dere det? I herreklubben. Så hyggelig, jaha. Og punkt 3, på dette julebordet er det tradisjon at et av medlemmene holder en tale. Ja vel, ja, en tale. Ja. En festlig tale med humør og fart og morsomme ting. Ja. Og punkt 4. Punkt 4. I år er det min tur. Jaha. Så om de hadde en liten historie, ja, altså, så betaler jeg godt for det. Men... Det var en tale for damene, var det ikke det? Nei, det var det ikke. Jo, de sa jo i telefonen, damenes tale. Ja, jeg brukte vel uttrykket på at det skal være noe om damer. Noe om damer? Ja. Litt grisete. Ja. Skal det være veldig grisete, eller skal vi holde oss... Nei, mer av den engelske typen, ja, en understatement, hvor man ikke bruker stygge ord. Nei, ja, mer antyder poenget. Antydning, akkurat det forstår. Slik at man kan bruke fantasien på det. Just. Da blir det jo mer grisete også. Jaha. Nå kan ikke jeg så mange historier. Det er en jeg har hatt, og den, ja, har jo ikke gjort sånn lykke, det er den. Læreren, hva synes du om den der? Læreren, kolon. Ja. Var det deg, eller var det to av dere som slåss? Ja. Svar, gutten. Læreren, kolon. Nei, eleven, kolon. Ja. Det var to av oss. Ja. Læreren, ja, kolon. Ja. Svarer du også, gutt? Den er ikke dum, eller den? Nei, den var ikke dum. Nei. De ler aldri. Nei, altså vel. Så godt at det på en måte, men det blir jo en vennlig tone. Ja, det blir det. Altså, en taler for herrene, men litt om damer, hva? Ja, litt gist. Litt gist, ja, visst. Ikke mye. Litt under beltstedet, bare. Da, ja, visst. Skal dere veldig langt under? Nei, bare like under. Ja, visst. Mikkelsen. Midt i talen deres, kan de fortelle en historie om en handelsreisende? Ja, de pleier ofte å være gode med handelsreisende. Ja, ja. Det var en handelsreisende, han skulle overnatte på en gård. Så sitter han der på kvelden på denne gården med hele familien der, bonden og datteren på gården, ikke sant? Moren, ikke sant? Med litt godt vin og litt god mat om kvelden, ikke sant? Så koser de seg, og koser seg. Og så, etter hvert som da tiden går, så blir det mellom denne datteren på gården og denne handelsreisende, blir det litt sånn småvarmt. Småvarmt, altså. Stekte poteter? Nei! En fløk, en forhold, altså. Ja, det har jeg sett på fjernsynsteatret. Det bør de ikke gå i det. Jeg er ikke idiot, de bør ikke gå i detalj. Sånn. Vel, så lir det på kvelden, og alle legger seg. Ja. Men så lurer denne handelsreisende. Nei, handelsreisende, mener jeg. Lurer jenta med seg opp på hemsen, ikke sant? Så går de opp på hemsen der, og når de kommer opp dit, så tar hun og klærer seg. Klærer hun helt av seg, sitter der, bare i blanke messingen, den jenta. Og så sitter hun og sier til handelsreisende, kom hit, og gjør det morsomt som du vet, sier hun. Og så sier hun, kan jeg, sier hun, ja, kom igjen, her sitter jeg og venter, kom og gjør det morsomt som du vet nå. Og så går hun bort til henne, og så gjør hun sånn, ordentlig, nå skal jeg gjøre det sånn, nå skal jeg gjøre det. Så gjør hun sånn, han skiller på snurrebetingelsen. Ja, det var bare det at det kom så brått på meg. Den melodien de spilte deg var helt umulig for meg. Det var ikke en melodi. Altså, det som er det morsomme her, det er at han spilte på slurven. Ja. For det var det morsomste han visste, altså. Hun trodde ikke at han skulle spille på slurven, men så spilte han på... Og så spilte han på hennes slurve. Nei!
Sin egen slurve, Mikkelsen. Det blir ikke mer morsomt om man sitter på hennes slurve. Det. Sin egen slurve. Jeg har ikke en som er mer grisete, altså. Jo, jeg har det. Opplagt grisete. Vi tar litt mer grisete. Det gikk så... Ja, hør her. Kjære, min hør her. Helt på slutten av deres tall. Ja. Der er det jo veldig viktig med et punchline som sitter i et sluttpoeng. Pang, altså. Så folk liksom, latter ja. Liksom, ja, punchline, der, pang. Det der, jeg kan en. Kan de den? Mikkelsen, se for deg en dame. Hun sitter i et badekar, hun er akkurat ferdig med å bade. Ja, hvor er det? Ser det jeg nå? Nei, stopp! Der. Men... Så sitter hun tilfeldigvis over det vesle avløpshullet, der alt vannet går ned. Slik at når hun tar opp proppen, og vannet synker, så sitter hun fast i karret. Ja, den var ikke dum. Men hun er helt fast, og så roper hun, hun blir selvfølgelig fortvilt, og roper, hjelp, hjelp, jeg er fast i karret, kom og hjelp meg, vaktmester, kom og hjelp meg. Og så svarer da vaktmesteren fra den andre leiligheten, ja, ikke, sitt rolig, fruen, kom, jeg kommer, sitt rolig. Og hun sitter her, men hun er helt naken, ikke sant? Men hun vet råd, hun tar opp en herrehatt, som da tilfeldigvis er ved siden av henne, og plasserer hatten for neden her, og så sitter hun og skjuler seg i badekarret den, og venter på sin ledningsmann med hatten her, ikke sant? Så kommer vaktmesteren inn i badeværelset. Han åpner døren, så ser han damen med hatten der, og så sier han, aha, sier han, dem kan jeg redde, men han der er fortapt. Ja, den var vel... Ja, men det er jo så usannsynlig. Hun måtte da på en eller annen måte ha registrert en mann i hatt og frakk. Det var din mann i hatt og frakk. En støvfrakk. Støvfrakk, det var bare en hatt. En hatt? Ja, han hadde en hatt, altså. Hun satt der med en hatt bare for å skjule seg. Hun satt med hatten her for å skjule seg. Så kommer han inn, så ser han henne og hatten, og så... Åh! Skjønte han. Og så... Ja! Nei, det er litt bra. Altså, han trodde at det... Ja! Åh! Han kom inn der, ja. Og sa han, dem kan jeg redde, ja, men han er fortapt, ja,